Hverdagstips for svaksynte og blinde. Hjelpemidler, signatur og underskrift. Skal du signere noe? Da kan du bruke en signaturramme som du plasserer der underskriften skal være. Slik blir signaturen rettlinjet. Du kan også bestille deg et signaturstempel med din signatur. Sett et merke til venstre på stempelet, slik at det blir lettere å plassere riktig vei. Finn flere tips på blindeforbundet.no. Norges blindeforbund, synshemmedes organisasjon. Filmen er støttet av Stiftelsen DAM.